Velkommen tilbake til episode nummer 5. Har huska å subscribe, for det forteller produsenten meg, Robert Valros, at det artig hvis folk gjør. Så det vist helt riktig. I dag skal vi ha nok et besøk på Racingfabrikken. Velkommen. Takk for det. Her var det jo utrolig. Hva skal vi gjøre i dag, Steffen? I dag så skal vi vise hvordan man fjerner vann fra drivstoff ved å bruke etanol fuel system dryer fra BG. Da jo spesielt jeg spent, Steffen, fordi at Fredrik har lite problem med vann i motoren. Han kjører på bane. Men for min del, som av og til legger båten på huet, så jo dette med vann et kjempeproblem og en utfordring. Og det bare noen få dråper som skal til for å ødelegge hele løpet mitt. Så hva gjør vi? Da tar vi først litt drivstoff. Her har vi bensin. Det har du fått av meg. Det har jeg fått av deg. Ja. Har vi litt av det i glasset her. Og for å da illustrere vannet, så har jeg hatt opp i konditorfarge. Akkurat. I vannet. Det rett og slett for at vi skal se det bedre. Ja. Nå har vi tapt det hit i hvert fall. Ja. Hva synes du ser her? Som seg hører og bør. Hvis vi rister den her nå, så blir det som en sånn tåke. Og så skiller det seg, og så havner det i bånd igjen. Det etanol fuel system dryer gjør, det rett og slett å endre molekylstrukturen på vann. Okay. Sånn at det sprer seg i fuelen, så blir det med ut gjennom drivstoffprosessen, gjennom forbrenningen. På den måten så fjerner du da helt trygt og helt fint vannet fra tanken. Så i en vanlig båt, da, hvor de har typisk 100 liter drivstoff, hvor mye må de ha på da, hvis de mistenker at det vann i bensinen? En sånn her flaske behandler 75 liter bensin, eller 300 liter diesel. Hvorfor det forskjell på diesel og bensin? Vann oppfører seg forskjellig bensin og diesel, men bensin 75 liter og diesel 300 liter. Her ser du, Fredrik. Han har jo ikke lurt oss. Vi har stått og sett på hele tiden. Ja. Det er borte. Det er borte. Vannet der fortsatt, men det blandet i fuelen. Ja. I veldig, veldig, veldig små partikler. Stemmer. Så små partikler at det uproblematisk og trygt og sikkert blir med ut gjennom eksosen. Når... Da det jo ikke farlig for min del, fordi at vann komprimerer jo hardere enn bensin. Ikke når den har fått den blandingen her. Ikke det. Det helt trygt i bruk. Interessant. Det var dagens BG-triks. Det helt klart at etanol fuel system dryeren, den skal prøve oss, og den skal vi ha med på laget. Dette 5. episode, og du må huske på å subscribe. Har du lyst til å følge oss? Vil du ha et lite pling på mobilen din, så kan du også sette på et varsel. Og Steffen, det har vært veldig hyggelig å ha deg på besøk i dag. Vi setter pris på at sponsorer og samarbeidspartnere bruker lokalene. Du har jo rukket og tatt et intervju oppe i andre etasje også. Så det har to for en. Kjempefint. To for en. Absolutt. Følg oss i veien til Tønsberg, så snakkes vi. Takk til Valros Film.